Katrine Gjestan svingte stolen rundt og kikket fraværende ut av vinduet. Snøen var nesten forsvunnet fra markene rundt Kripos-huset på Bryn. Alt som var igjen var skitne flekker med is. «Det er rutinearbeid. Hvem som helst kan gjøre det», sa hun. Edvard svarte ikke, men så plutselig oppmerksomt på henne, ante en mulighet for å bli sluppet fri fra slaveriet foran datamaskinen, dag etter dag med misbrukte, ødelagte barn, bilde etter bilde som brente seg fast på netthinnen, inntil nummenheten satte inn, inntil bildene bare ble bilder. Det var nesten det verste. «Teamet ditt, Edvard, hvordan fungerer det?» Han tenkte seg om, nølte litt. «Det fungerer ganske bra. Tommy er gatesmart, kvikk i hodet, kanskje litt for kjapp til å trekke konklusjoner. Ikke så glad i rutinearbeid, men han er en lojal mann. Solveig er... hun gjør jobben samvittighetsfullt og grundig, men det hun virkelig er god til er avhørssituasjoner. Jeg har hørt henne avhøre mistenkte før, og da er hun helt briljant. Men vi har ikke hatt så mange å avhøre hittil. Denne saken har vel ikke gitt noen av dem anledning til å bruke sine beste sider. Ikke dine heller, kanskje?» Edvard smilte skjevt. «Hva nå de er?» «Det er enkelt å svare på, Edvard. Du er metodisk og systematisk, og i tillegg har du en evne til å foreta kreative, nesten intuitive tankesprang. Det er to egenskaper som sjeldent opptrer i kombinasjon med hverandre. Dette vet du jo. Det er viktig å være klar over sine egne styrker. Like viktig som å kjenne sine svakheter.» «Og hva er de?» Katrine Gjestan svarte ikke direkte. «Hvordan fungerer dere sosialt?» «Sosialt?» Hun sukket og svingte stolen tilbake igjen mot ham. «Det er svaret på spørsmålet ditt. Du skal lede dem, Edvard. Du er sjef. Og det krever noe annet enn å bare være en god etterforsker. Hvis dere skal fungere sammen som et team, må dere lære hverandre å kjenne, sette pris på hverandres sterke sider, tolerere hverandres svakheter. Din jobb er å få det til å skje. Har du tatt dem med ut på noen øl?» «Nei, jeg tenkte meg det. Gå på pub med dem, prat om andre ting enn jobben.» «Jeg går ikke så ofte på pub.» «Gå på McDonald's da, og kjøp en Happy Meal. Gjør hva du vil, men gjør jobben din som teamleder.» Edvard ventet, men det kom ikke noe mer. Katrine Gjestdal bøyde seg over dokumentbunken som lå foran henne på skrivebordet. Han reiste seg, snudde seg for å gå, var kommet helt til døren før hun sa noe. «Du skal hjem en tur, Edvard.» «Hva for noe?» «Du skal til Bergen.» «Ja, du er derfra, ikke sant?» «Bergen? Hvorfor det?» «En jente ble drept der borte forrige uke.» «Pleier ikke Hordaland politikammer å etterforske sine egne drap?» «Jo da, det er vanligvis langt under deres verdighet å be om hjelp østfra, men det ligger også en annen jente på akutten, bevisstløs og med svære skader. Det er fellestrekk ved sakene, forstår jeg, men det tok geniene i Bergen en god stund å se det. Nå er de redde for at de kan ha en seriemorder gående løs, og da har til og med bergenserne vett nok til å skjønne at de trenger assistanse. Derfor har de tilkalt oss.» Pulsen hans steg. En ny sak. Ferdig med slavearbeidet foran skjermen. Ferdig med en etterforskning som ikke kom av flekken. En sak som hadde kjørt seg fullstendig fast. «Og Holst-saken?» Hun så ikke opp engang. «Den overtar Pettersson. Han er god på rutinearbeid. Bare få gitt beskjed til de andre og kom dere av gårde før de ombestemmer seg der borte.»